Herre, signa til bådskapen. Lät til skriften er oppe i oss i Jesu navn. Amen. Ja. Vi vet også om profeter senest, enda være, og om grunnvalla gavene. Men det et annet slä av profeten. La meg lykke komme inn av synderen av det. Jeg kaller det for sekunderar profeter. Det ikke bibelsk heite. Men vi vet at Moses han fikk bådskap beinleis fra gode. Men Moses bærer seg jo undan av ferdelig far og vittøy. Og sier at jeg stemmer og jeg gjør det og det. Så leser vi i Moses kapittel 6. Ta seg Herren vi Moses. Jeg setter til til en god fyrfaro. Og Aaron, brovertøyen, skal være profetertøyen. Du skal tale alt det, og jeg er avlegget her. Sjøene skal Aaron, brovertøyen, sige det vi faro, for at han skal lete Israelsmenn færre av landet. Det möjligt att hetta tydningen av det som vi läser i 4 Korintherbrevet kapitel 14. Här han säger i 3 örende, men han nu profeterar talar människan till uppbygging, avminning och tröst. Han nu talar tungan och uppbygger sig självan och att det är himmelropande. Uppbygger sig självan, det är profeter gav er omgant ut till sin självan, det är alltid till ånder, till gagl för ånder. Men han profeterar uppbygger samkomna. Jag vill inte väl att det alltid talar tungom, men för att de profeterar, och han profeterar är större än han som talar tungom, utan så är att han utlägger det så samkomna kan få uppbygging av det. Vi läser i Apostlagärningarna 15 att Judas och Silas som eisne var profeter själver aminto bröderna vid nekvar tälo och styrste där. Hatta släge är profeten. Trygg vi är vid häva framvägs och i mittelnåkar. Herren tälar vid en man ur åretsvinnen. Och han kommer vid en profetisk bådskap ur skriften. Jag tycker att de flesta samkomna känner till bröver som kunna stå fram och häva och ta sig människan till uppbygging, tröst och avminning. Så kom av att det är en ära gåva och till er kunskapar till alla. Det sänder inte lyte. Det är väl nek omtala i det. Ja. Men nu ska jag säga att jag har alltid skriften lärare om kunskapar till alla. Åre är gnosis och det kommer av kunskapar vita. Vi känner ordet diagnostik, till att skilja i mitten, till att måna två i mån sjukdom och sätta rött och diagnos. Det är några kunskap att göra. Hon hände gavan. Hon stod av mängan hot när till profetiska gavan. Paulus hessa kunskapar gavan. Han säger i 4 Korintherbrevet 15, jag säger till en löntarmål. Vi skulle inte öll sovna, men vi skulle öll ombrödast. Och så säger han att i 4 Thessalonikerbrevet 4, då hetta säger vi till en vi år i Herrans, att vi och livet som vi är efter till att komma Herrans, alls inte komma undan tajmen och sovna er. Att det är kunskapar till alla som Paulus hever er.
Han sier i Efesbrevet 3 til første 6 ørendene, «Tui bodji e knømuine e Paulus, fengje Krist Jesu, fyrt ikon tid hætningar. Om tid annars av hårst om hushalde, vid herre nøye gods og mergiven til tikkara. Et vi åpenbering, vær løntar mal mer kundgjørst.» Og at det kundgjørst, at det å regnåse. Så det som fremman undan stått her og skriva. Jeg tog kun tid til å lese det skilja, kunnskap moin om løntar mal Kristusar, som i farnon atarlion ikkje ver menneska bøtten om kundgjørst, så leis som den jo i antanon åpenbæra heilige apostlen og profeten hans. Og hva var dette? Hva var det vi en løntar mal? Hva var det som ikkje vi kunne oss fyr? At heitningene vi og arvingar høyra vi til lika med og eia parst vi og i lyftene og i Kristi Jesu i evangelien. Paulus hei kunnskapar tal. Han sier i 4. Korinther brev 14. og 6. Nu brøver, om vi kommer til tikkara og taler jo i tungkon hva gakkni er tikkon ta. Og da så at jeg eisen taler tikkara annakvørst vi åpenbering, vi kunnskapet, vi profetiskon åren etla vi lærer. Han sier vi Titus i 1. Ørende, Titus 1. Paulus tænare Guds og apostel Jesu Krist til at virka tryggf tja hinun utvalde Guds og kunnskap om sannleikan som høyrer til Guds øtta. Det vil si, for jeg tenker det om mater, og i opprunalion tøtninge så heva vi ikke langkur apostlar. Jo, vi heva der uibørsene. Vi har ikke tar primære profeter, og kunnskaper gavene. Tjeneste tarra helt og pet, ta grunnvødler samkommende var lagt. Og til kanoniske bøkene i Nye Testamentet, vår li og skriva her. Og vi har til morgen Judas slær etter helt fast, da han sier avminning om at bergjast for trunne, all året trunne til læreren. Vi kan ta oss den jødiske tryggven, den muslimske tryggven, den katolske tryggven, til læreren. Det er ikke tryggven av Jesus, det er tryggven som er navnår, læran. Og det er det Judas sier, er at han kom vid avminning om at bergas fyrir trunne, altså åregods, som eina fyrir fyrir allar hinn heilöv og givin vi hendur kæra sysin vid a finnse. Årgods vi henter, enda av føresk. Eina fer fyr atler, eina fer vær grunnvallaren lagtur. Samkomma stendur av Kristus og åri hans. Om vi myndet ikke, om vi satt ikke vær så, at det ikke var ene for atler at år Guds var å kunne give, så ville Bibelen, så hadde vi nødt til at skipa Bibelen om til et ringbind. Nå har en i Amerika finnet en nødvendig bådskap. Og det en profetisk bådskap fra Gud, fra en amerikansk eller en Øren apostle eller profete. Ja, men så må hun i bøkene, og så må hun ha etter som en ringbind. Det er god til å gi vi oss en årsutt egnet for alle.
berjast fyrir trunni. Og det hefa við apostlar, profetar og kunnskapar talna, nýjur skrifaðar og í Nýja testamenti. Og í orði Guds. Nú grunnvöllurinn á hesin húsi sum Herren Jesus segir skal byggja. Skal byggja samkomuna. Nú han lagtur. Skal lukka koma til at her at mejan profeta og kunnskapar gavan enn vår virknar og i samkomne. Så det var der. Og i flere år, at han har kvitt sånn, var det hesser. Og en bøyblian var lio. Så sier, så greit til Paulus time of rock, vi er nu for kjøtt at henta. Han sier, hette her, kunnskapartalan, profetagavan til fer a stekka. Og han sier, i 4. Korinther brev 13, vers 8. Karlægen fætter aldrig bostur, men profeta gavur, der skulle få enda. Han sier ikke at det skal stekka. Han prøver et annet år, men det skal få enda. Og til året katt argeo. Kunnskapar tala. Han skal få enda katt argeo. Så sier han, tui vi kjenner altså kunnskaparen. Vi kjenner kunnskaparen, kunnskapar talan. Vi kjenner og i bråten. Vi får eit stykke her, så får vi eit stykke her. Eit potlespel. Vi kjenner og i bråten. At det samme året kjenner som kunnskaper. Og, sier han, vi profeterer og i bråten. Men, sier han, ta i hitt fullkomna kjemur. Og det er året til Leon. Ta et her kjemur. Skal te som i bråten. Og hva var det som var i bråten? Det var kunnskapargavan. Kom vi som en og petti her. Profetagavan kom vi en og petti her og en og petti her. Ta i hetta puttespelet fullkomme, liot. Ta skal det som i bråten få enda. Og så sier han, det kan jeg døme fra sin egna liv. Han sier, ta jeg var baden, tala jeg som baden, huksa jeg som baden, dømte som baden. Og det herligt at høre bøten, snakka sammen. Det her var sånn, finnes en bråtparst av omkrar vitan. Det uppfattar om heimen i sådana bråttom. Och så dömer det här efter och det kan vara helt. Helt stått till festet att höra. Så är det i eisen, säger Paulus. Men, ta i över mävor. Ena för när så blev vattnet vaxig. Ta dig i äv. Samme året, katargeo, da fikk det enda ta leie av hitt bansli. Nå, sier han, nå suttja vid og i spekle auklost. Men ta i et fullkomna tjemur, ta skal vi suttja anlitt til anlitt. Nå kjenner jeg, jeg og i bråten. Men ta hit fullkomna fotlespelet lagt. Ta skal jeg kjenne til fullnar, ens og i sjolvor til fullnar kjentur. Så vera det ta vera han til. Trygg
vön, karlæge. Hese trúi, men stöstur av tæmon karlæge. Skal vi genga, hatt eit torrførst skriftsteg, og tog krevet der sindur av koncentrasjon, nu vi tås om det. Vi tås om at kjenne, og det kommer av det samme året som kunnskaper taler ned, samme året, kjenne, og vi tar tå som et år er få enda. Er få enda, mest jo ikke at hopp, så stekker jeg det her. Er få enda, mest jo dette her, at det iverlapper. Og så, altså, badene blir ikke vaksen med vår eller kona etter en eller annet. Det er bonast, spekelig. Og i takt vi at det er bonast, så legger det av det banslige. Har det ikke skjønt å skille, ja? Nei, godt. De kan lese kommentarene. Så er det året hitt fullkomna. Her sier jeg så mye. Hitt fullkomna til himmelen. Ja, men det stender ikke at vi lærer ikke at himmelen kommer. Vi lærer vidkomme til himmelen. Og her stender at det fullkomne kommer. Tid, mer damer vel bananer, men det få en grønne herre banan og bøyde gjerne. Og vi har det. Til bananen, hun lio. Hva det som mangler at hun skal bli leskelig? Hun skal bonast. Det skal ikke mer tilføres bananen. Hun skal bonast. Det er tøy. Så begynner hun å bli gul. Og begynner å bli gøy og saftig. Han sier, brøver, «Vere ikke bøten og vite. Vere bøten i ønskapet. Vere så einfalt som bøten, at det snur om ønskap. Men vere fullvaksner etter året til oss. Vere fullvaksner i vite. Tid, bøten fullskapt. Men det bare Det mangler noen år, og det full byggve. Det en spørning om tog. Vi leser atter, og her. Men profetagaver til skal få enda. Kunnskaper han skal få enda. Tøy, vi kjenner i bråten, og vi profeterer i bråten, men ta hit fullkomna. Kjemur, ta skal ta som i bråten få enda. Ja, det skal ikke komme mer enn det her. Det er til å lese og i kommentarer noe som måtte enda spørre meg. Tid. Bergjast. Fire trunne som egna for atla. Liten okken opp i hendene. Kære til onken. Vi tar å finne hitt fullkomne. År gods. Samkommen heier best gamla testament. Og bådskapen kom ur gamla testament, og så finner det gjøkken profetagaver,
og kunnskapargaver. Kunde de få andalige føge. Men hese gavene skulle stivust minka. Og i takt vi et fullkomna vaks. Og løste derav. Det ikke i himmelen at Paulus gjørst mæver. Nei, det var her nere at Paulus blei mæver. Han var baden, men han blei mæver. Det var her nere. Det var ikke i himmelen. Han sier verdtid fullvaksner og i hvite. Han innskyr at sier vi samkomna, henda fire bildstøa, fyr stivust af få enda, og i sama mun, som de få meira og meira av nyerskriva i året gods, færa hesar boa nøye gavur, at katargeo, at ledjast af, profetagavan og kunnskapargavan. Da han tåsar om spekle, han sier, nu suttja vi jo i spekle, øklost. Eller som Dahl sier, i gottom. Men ta skulle vi suttja anlit til anlit. Nu kjenner jeg, altså det kunnskaper, gavan, nu kjenner jeg i bråttom. Men ta i fullkomne, ta skal jeg kjenne til fullkomne. Hette vi suttja, og i gamle Israel, ta søttet deg om profeten, det kallar han för suttjaran. Amos säger färdlejtuna suttjartuin släppt där till Judaland och ebrejtu där, här kanst du vara profeter. Att suttja svärar till profeten. Specklene av Paulus är dövun, det var också blänkt metall. Det kunde vara kopar, det kunde vara silver, också så var det bransja. Som var pussa. Men det var då rättliga kam. Man sa inte en goda mynd av det utöj. Och han tog sig om att nu har vi ett tål. Vi har ett tål som vi kan sutja komt och just ner. Kallar det bara spegel, säger han. Det måtte ha et middelli som det kunne sutja, spekle. Såleis var det eisne at Herren åpenberes i Gamla Testamentet. Han hei et middelli. Han sier i Fjormåsbøk 12. Herren sier, høyre nu til og jeg vil si at ikon. Ta jeg profeter i middelntikkara, så åpenber jeg Herren med fyr honom og i sjånen. Jeg taler vi han i dreimen. Altså, et mial, god brukte et middelli i middelntei og se. Og det kunne være sjån, eller det kunne være dreimer. Men, sier han, ærvus vi tænare møynon Mosese. Han tryggur i öllun huse møynon. Anlit, tælje vi han, ikkje ui sjånon, edla gaton. Han ser mynd møyna, myndherrans. Og han sier okkur æresteane, fymte Mosebøk, anlit, tæla i herren vi tikkun av fjallon, mitt ur eldenon. Herren tala i vi Moses, andligt, som tar med vår tåsar man. Vi vet att från skriften att ången har sett god, ången kan sluta god och liva. Så det var inte det som Moses sa. Han sa inte god. Men han tala i vi han, andligt. Kan märker så det? Jo, det märker som Herren säger det. Då jag talar vi Moses, så taler jeg ikke i dreimen med hans vever, så taler jeg ikke via noe sjøvnen, jeg taler beinleis via han. Andlit. Herren taler vi med oss, stendt du er med oss på.
tror jeg det, andlig til andlig, som tar jeg med vår tåsar vi mann. Ta herren god til å gi vi åkken ødbråtene av åpenberingsrøyene og hese vår sauna i sammen til hitt fullkomne, til biblina, kun til han tala beinleis andlig til andlig vi åkken, tjøknun, skriva i åre, utan att nyta profetagavor och kunskapargavor. Hesar är ju naturliga gavor, svunn och borster. Och i det så kan Herren tala beinleis till mig ur åre svunna. Jag behöver inte bruka spegl, eller profetagavor, eller kunskapartalo. Han tosar beinleis ur åre svunna. Som tar med vår tåsar anligt till anligt vid en man. Så ska Herren tåsa vid te. Nu där finns ju ett fullkomna. Och hon säger, men det kan inte passa. Nu vill jag ha alla biblierna så skulle vi vara bättre förfyra än Paulus av skilt påskapen. Det är... Jag vet inte om jag ska svära till det. Paulus var sér stärker. Men if jag lovar mig att Iva stod om Paulus kanske inte hade det inlid som vi allika väl borde haft nu vid här uppenbarelserna som blev skriva 3 år efter att Paulus var färden hem till Herren. Så att det här argumentet hade inte kan brukas. Og da i Bibelen var Leon, til Leon, fullkomme. Og han egnet fyr for atler, hei givet og kom til. Da ender han bøsene ved å si, jeg vittne fyr, en og kvarion som høyre profetårene, og i hese bøk, lekkur nækkar nækkar trettheson skal god, lekkja og han, plavunar som skriver er i hese bøk, og tekur nækkar nækkar bostra og årene i hese bøk, så skal god teka lot hans rabosten fra tre i lutsins, og ur innan heilige stegi som skriver om i hese bøk. Jeg får enda hatta bråten nu, og nu kommer vi til tungetalene. Jeg vet ikke hvordan jeg har dette, Dina. 2 minutter, ja. Til det finnes jo rettelig at det er ikke så mye tilfell, og det gjør ikke mye noe i alt, men ta jeg vidt komme til tungetalene. Ta lesa vidt at tungetalen, hun skal takna. Hun skal halta og pæt. Og til et annet år, det er ikke det at hun gradvis svinner. Hun stekker. Samme året som Jesus brukte ta i, han stillet i stormen og sier ti. Vi er stilt. Således er det, var det eisen ved tungetalen. Til tungetalen, og det en rettelig spesiell nøyegave. Altså, det var verlig mål. Det var verlig mål. Hvis vi leser Apostlesøvna 2, så tås av det latungst, altså italisk, og det tås av en fyrstande imisk mål. Og jeg har skrivet en bøkling om hvert nekvarsugjane. Jeg har aldri snakket antaget etter, men jeg har aldri hevet en av teltene. Hvert lærer Bibelen dunket til alle. Og til er sånn bøklinger. Men jeg skal tenke helt stått på seg ord her. Tungetalen var et tekin. Et tekin. Slå det helt fast. Han sier, les 4. Korinther brev 1. Skriver er i lovene, vi følger vi fremmande tungemålet. Og vi varron fremmanda skal i tala til hetta folk. Altså, hetta folk, Israel. Og heldur ikkje såleis skulle tei høyra med sier Herren. Så sier Paulus, så ta tungetalan til tekin.
ikke hinum tryggvandi jöda, men hinum vantryggvandi. Til minnast, jödanir kundu ikke uymynda sér að hætninganir skuldu få gav og andans og vera pastur að líka með Kristus sér. Kundu ikke uymynda sér. Ta Jónas fyrir sendur til að gudleisa búin Nineve, aldrei í verinni fyrir ég að kundgjera tæmon evangelii. Så flutja ég hann fyrir vesturettur stæðin fyrir fyrir esturettur, fyrir þú mía þegar við. Ta ég hann svo fyrir og Guð bjargar honum. Þetta er myndi af Kristus og rysur upp aftur og fyrir og hann kundgjer búirinn fyrir að genga allir grundar. Ta umvendi Nineve sig. Fantastiskt. Gud sparte bojen. Men jöten Jonas var smäck för närmaur. Hetta är simpelt hen för gälle. Är blir en rocka. Jag visste det allt att du är på tammatan. Att du är nöjd och miskunnig så stor. Vad fällde Jonas? Var han purast av Jörvidre? Han skulle vara tacksam och tack för att du sände mig i Eslapp av Bjarke som bor i. Nej, jag vill hellre dödja än att det är sin hattne bojaren ska bli av Bjarke. Götar tror inte att hattningarna har du vid till lika med. Att hattningarna kunde vara frälst. Och ta i Paulus, ta i Herren sentur Petur að færa inn til italska hermannin Cornelius svo sé Paulus nei, það kann ég ekki ég fær ekki innan hætning svo það hann sér en uppenbering en dukur sem nýjur við allsins Jóson Herren sér Petur ett nei, ég kann ekki etta hann er áræn Jór, herr grúsur og herr anna Kanskje, det som jeg har i halka, skal du ikke kalla vann heila. Og da er han vaknar opp av hese sjånene, da benkar du på han. Da er bå kommet fra Cornelius, at koma, at Petur vil begynne med å koma. Og Petur, purast det, han kiler, Jeg skal inn til en hætning. Og det er det meg til vi, jeg som du ikke når jeg skulle ete. Og da han så stender her inne, så sier Petter, tid vite at hvor så usømmelig det er for en jøde for inn til en hætning. Men god til å åpenbære meg dette. Og så kun kjørte han til en evangelie. Vent vi, tog vi, trunne, Hvordan skulle nu Petter og Tær vi honom vera vita at de hadde finnst i heila i andan? Jo, Tær hørt og de tås av og i tungon. Fantastisk. Og så blir det døpt. Men Tær som Petter kommer til Jerusalem, nekka det er sett ned. Da tenker jeg en eldste og apostlaner, Petter til vår høyre. Petter, hva er det? Vi har hørt, tog vi inn til en hettende mann. Og du er en til å ha døpt deg. Jeg sier Petter. Fortell han søvende. Herren sendte meg, og Herren frelste deg. Og Herren gav deg med en heile i andan, som vi nå skal liksom øtrykke hva det var. Jeg kunne ikke ha nok til at heimene ble døpt. Og så gledte oss de øtl om at heimene. Tid tungt til han var et tekjen for å sannføre Israel om heimene for eisne at høyre evangeliet. Heimene for eisne høyre vidtligame. Da er Herren vendte seg fra heimene, nei fra jødene, Og Jerusalem ble øyelagt, og jeg har holdt fjers, og jøtene ble hos Petter. Og Paulus sier her, her i Lutlasia,
Ja, men hvis du ikke vil jeg høre, så vend jeg meg til hedningene. Tid. Og det ønsken i, nøkron ønsken i vast om at hedningene vi høre, vi til like om Kristus her. At hedningene vi som har trinsen mot Jesus, døpt vi her i andre. Du ikke nøyet vi at en tekjen til å samføre jøder om at hedningene hører vi. Det 2000 år siden. Tog helt hun opphært. Ja, hva sier du? Tog en færre? Nei, men jeg vet ikke, til det finnes gru og gode kommentarer fra meg, og til jeg bare leser der. Jeg har alltid at jeg er ferdig bare at enda vi har sånn at jeg, hvis jeg spiller meg personlig, hver gaver virkner i midten okkar, jeg nevnte at det var en 20 gaver, så alltid jeg selv at nye gaven at hjelpe aktiv i midten okkar. Nye gaven at miskunne framvis i midten okkar, og det rett som Herren bytter samkommet og sønner vi, styra og være fyrstøve med vår, til dømes der eldste, hava framvis, eie hava hesa nøyegavene, tænastur til nøyegaver, som virknar enn vi samkommende. Miskun, avminna, det som jeg kaller sekundære profeter. Avminna. Och styrka. Evangelister kan jag bli iva om att han nöje gavan är aktiv med några. Vi må be Herren ge honom fler evangelister. Hyrar och lärare. Att det ska helten är. Sommar är då lite han i grundvattnen. Sommar var då att tecken och ta i vi tar vi gjerra vi arbeid, så setter vi tekjen opp, her ansa etter her, du her til her, måske høre handa veien, du her for vi arbeid fra. Da vi arbeid i hvert her, så tek man tekjene vekk. På samme måte har vi tungetalene, hun var et tekjen som var sett opp. Da vi arbeid, da er hedningene våre kommer, og alt det synes jeg det, at den kristne borskaperen, han var ikke borren av jødene, det er hedningene som ber evangeliet, Herren frelser jøder stadigvæk. Men det er ikke teir som har patent på frelsene eller hele andan. Så er det ikke bruk for det. Tøy og tøy. Ja. Trygg, la meg lykke enda ved tøy. Nå har jeg gav han trygg. Og øren trygg, for jeg til å være en nøye gave. Men hun får eisene at fettla borster. Men først og ikke trygg var vi i himmelen. Jo. Karlægen fettler aldri borster. Karlægen ikke en nøye gave. Det andans avvøkster. Og vet dere hva? Da vi kom hjem i himmelen, da i tre lusen stender og blommer, og avvoksten kan kunne hente 12 for om året avvoksten, da blir karlægans avvokster. Og vi leser om karlægan, han vånar alt, han tror ødlån. Himmelen vil ikke plås, vil ikke stærk være, derfor han mangler vån. Vi tar ikke vånlig sted, det vil ikke være stærk være, hver ånd som trygg vil. Men ta nøye gavan som flyter fjøtl, vi har haft midlen, vi kan nevna, jeg nevner her tvær truar heter som de har hørt om. Det var George Muller nere i Bristol som gav 20,000 fægerleis om bøtten og mæt kvann det. Han fikk ongan stål, bæg ikke ongan stål fra nøkron, men god sier det fyrir han fikk det. Kvann det. Vi flere år. Han leit upp til Herren och tro i Herren för det.
Men jeg var nei trygg, og han da trygg, vi har en djevr, eisen i omkring, her kanskje. En annen hadde sånn teiler, vi skal jo i Kina. Han ber ikke nekran om å hjelpe seg, for å gjøre noen svare trångter. Miste jeg alt. Og alt. Han trygg. Så vi at jeg tar verande, trygg vøn, Karlæs. Største at han Karlæs. Du han heldur ikkje betta æren som rattar. Han fra blåma fullt i himlen. Og vi hånden færa. Vøvn og trygg. Ikkje som en nøygave til å flytta fjøtt vi. Men nekka som vil fytla okkom. Vi gleder. Jeg må ha en signa deg om vi er 17 av en skyld. Takk for det.